for sukker døy og du skal forlade. En helg med fint vær. Vi har ikke hatt skyer og regn på ukesvis. Vi begynner jo å bli vant med at det skal være fint. Og så får vi dette her i dag. Regne har det også. Ja, selv om det mer i dag, så kommer det sikkert å regne mer i løpet av dagen. Skal det regne litt i morgen også, men søndagen den har den i hvert fall gitt oss lov til å få fint vær på, om jeg skulle si det så dumt. Men la meg se på langtidsvarslet. Det ser rett og slett ikke bra ut for hverken i dag eller i morgen. Men det ser jo bedre ut etter hvert. Og sitte det, så tenkte jeg at vi kunne sånn som vanlig ta med vær i Stavanger. Og så var det en videoblogg da, som aldri har vært vist i kaffebloggen. Den kommer helt til slutt. Men se her. Vi tar langtidsvarslet først. Vær i Stavanger og videoblogg altså. Ja, vær i Stavanger, det har jo blitt bra igjen det. Hvis du holder temperaturen unna da. Det er jo sol fra, ja, ikke skyfri himmel. Men det er jo ikke galne værforhold. Temperaturen skal nå komme opp over sånn 10 grader så vidt nå i løpet av noen dager, men det er ikke akkurat direkte den varmen vi har her i Mérida i Spania, hvor disse videobloggene fysisk blir laget. Skjønt i dag har vi fått litt regnvær her, det liker vi jo ikke da. Så sånn sett så ser det jo finere ut i Stavanger. Jeg håper alle sammen i Stavanger nyter dette her. Så får bare håpe at temperaturen også snart stiger, sånn at det går an å få, skal man si, full nytelse. For fint ser det jo ut når det ikke regner i Stavanger. Se her, ingen regn i dag, og enda bedre i morgen. Så vi får håpe at det blir begynnelsen på en fin tid i Stavanger. Ha det riktig godt. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå begynner det stige her oppe. Det begynner å stige. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hola amigos. I dag har vi vært på åpning av den nye restauranten De Gino, til han som driver Cantares Karaoke her i byen. Tenkte dere kunne få se hvordan det ser ut der. Det er helt greit, fint lokale for relativt rimelig mat og tapas. Og hvis du bare har lyst til å drikke vin eller øl, så er det helt ok det også. Du får jo uansett noe å bite i gratis av andre. Det er det. Så her er
hvordan det så ut der tidligere i dag. Ja, jeg ønsker Gino lykke til med det prosjektet der. Håper det blir godt besøkt. Ja, jeg tenkte vi kunne ta en reprise. Rett og slett se hvordan det ser ut der på Cantares Karaoke. Dette her har jeg vist før, men jeg synes han som synger der er ganske morsom og flinke. Dere får ha en riktig, riktig god dag. Nå skal vi øyeblikk kjøre til Malaga en sviptur. Det er 42 mil hver vei det. Ha en riktig god dag. A todos condenar la fe.
Estaba juntando un espectáculo. Sí, aquí estoy, pero estaba juntando un espectáculo.